Ærede president, jeg føler jeg må få lov til å si et par ord her. Jeg har en fortid i mitt arbeidsliv fra nettopp denne bransjen, og jeg har hatt gleden av å være leder av Mediebedriftenes Landsforening i en årrekke. Jeg sier vel nesten dette mest for å gi uttrykk for at jeg har forsovet en viss greie på dette vi snakker om. Til Arild Grande, president, så har jeg lyst til å si at han sier at det er en stor suksess med hensyn til det norske produksjonstilskuddssystemet. Det har Arild Grande helt rett i. Alle utredninger som har vært gjort opp gjennom årene har sagt det samme, at det regelverket som vi har knyttet opp til dette, det har vært en suksess. Det er selvfølgelig også helt riktig at jo høyere tilskudd de enkelte avisbedriftene får, jo lettere driftsøkonomi har de jo. Det sier seg nesten helt selv. Så det har representanten Grande også helt rett i. Men det er bare det å si at det er alminnelig kjent i denne bransjen at de avisene som har minst, forholdsvis minst problemer, det er nettopp de små og mellomstore lokalavisene. De største problemene er faktisk ikke der, det vet alle, at det ligger i de såkalte riksspredte meningsbærende avisene og de såkalte nummer to-avisene. Det er disse avisene som får de største tilskuddene fordi de har de største problemene. Og jeg ser det slik, president, at hvis man vedtok dette forslaget sånn over bordet, at man skulle gi et betydelig økt støtte til de mindre avisene, så ville det nødvendigvis måtte tas fra den samme potten, og det ville da gå ut over de avisene som faktisk trengte det mest. Det er en virkning som jeg synes man ikke skal gå inn på. Så sies det riktig nok da det at i innleggen her, at det forutsetter da en økning av produksjonstilskuddet for å få dette til. Ja, det står da ikke i forslaget, for hvis man tok forslaget slik det lyder, så står det bare at man skal heve minstlønnssatsene. Jeg ser ikke akkurat realismen i at man kan forvente, det er ikke bare fordi jeg er medlem av Finanskomiteen, men jeg tror ikke akkurat at det er politisk stemning for å øke produksjonstilskuddet i vesentlig grad. Og så lenge man ikke gjør det, så ville effekten av dette forslaget her vært relativt katastrofalt for en del av disse avisene som virkelig har problemer. Derfor så ser jeg det slik at det aller mest fornuftige er, som statsråden har sagt, at man forventer, eller venter på den utredningen som kommer fra mediestøtteutvalget.